several days. I like Steven Gerrard. Sure. But now, Mo Salah. Mo Salah. Nå har vi vært I frokost, og der møtte vi noen kinesiske Liverpool-fans. Yes, nå har vi vært og fått massasje. Filmeforholdene inne på massasjegreia var nesten lik som på den ukrainske grensa. Men jeg fikk et lite shot av tvallet I engangstrus. Var det engangstrus? Jeg har den fortsatt på meg. Trekspillmannen spilte Beatles I stad, og det jo ordentlig musikk fra Liverpool. Lasse musikk, hvis man ikke Ja, jeg helt enig. Jeg bygger den største sykkelsiden I hele Ukraina.